Liverpool skal ikke Etihad i ligacupen. Flere spillere tatt ut til VM. Og Ben Doak kan signere proffkontrakt lørdag. Velkommen til pausepraten fredag 11. november ved Stefan Fosse. I går kveld ble Liverpools neste motstander i ligacupen bekreftet. Det endte opp med ingen andre enn Manchester City på bortebane. Det var nok kanskje ikke helt det Jørgen Klopp og Pep Guardiola så for seg i sin første kamp etter VM er over. Kampen skal nemlig spilles den 20. eller den 21. desember. Det er bare et par dager etter finalen i Doha spilles den 18. desember. Akkurat det passer nok de røde best, for Manchester City skal sende betraktelig flere spillere til Qatar enn det Liverpool skal. Selv om det ikke har gått veldig bra for Klopps menn i høst, går de faktisk inn til dette oppgjøret med god innbyrdes rekord. I de siste fem kampene mellom lagene har det endt med tre seire til Anfield-klubben, og to kamper har endt uavgjort. Du kan sjekke ut de resterende kampene som skal spilles i den fjerde runden inne på liverpool.no. I den tredje runden, som ble avsluttet i går kveld med Manchester United og Aston Villa, valgte de fleste Premier League-lagene å rullere kraftig på mannskapet sitt. Likevel var det Jürgen Klopp og Liverpool som roterte mest. De røde byttet nemlig 11 mann fra forrige helgskamp. Nærmest fulgte Leeds som byttet 10, og Arsenal, Bournemouth, Nottingham Forest og Southampton byttet 9 spillere hver. På bunnen av listen finner vi Tottenham og Antonio Conte, som bare byttet 4 spillere for oppgjøret mot Liverpool. Det endte likevel med en exit mot Nottingham Forest. Trent Alexander-Arnold og Jordan Henderson blir Liverpools bidrag i England-troppen i Qatar. Det ble bekreftet av landslagssjef Gareth Southgate torsdag ettermiddag. Det betyr at Joe Gomez ikke fikk være med. Southgate valgte flere kjente spillere for ham i landslagstroppen, og utelatelsen av flere formspillere har skapt uro på sosiale medier. Fikayo Tomori, som har storspill for Milan det siste året, fikk ikke en plass i troppen. Det ble også bekreftet flere landslagstropper torsdag. Darwin Nunes skal ikke overraskende representere Uruguay. Det var også et håp om at Fabio Carvalho kanskje skulle få bli med i Portugal, men 20-åringen er ikke med i troppen. VM sparkes i gang neste søndag. Da skal Qatar møte Ecuador i åpningskampen i Doha. Så må vi tilbake til litt flere Liverpool-nyheter. Ben Doak, som imponerte i sin debut mot Derby på onsdag, skriver sannsynligvis under på sin første proffavtale lørdag. Da har skotten bursdag og fyller 17 år. Ifølge Liverpool-journalist David Lynch skal Liverpool være veldig interessert i å få signaturen på plass. Doak spilte de siste 15 møtene på Anfield, og det er ingen tvil om at Jürgen Klopp har stor tro på unggutten. Han er en livlig gutt. En smart spiller, god dribler, rask og god med begge beina. Det var flott å se på, for han kom innpå og spilte veldig naturlig. Det vil hjelpe ham, sa Klopp etter kampslutt. På tribunen satt foreldrene, som var veldig stolt over å se deres sønn få sin debut foran et fullsatt Anfield. Jeg tror de var her i kveld. Jeg husker at jeg så dem på treningssenteret når vi signerte ham, og alle var så spente. I kveld tok han sitt neste steg, og det er kult, fortsatte Klopp. Torsdag ettermiddag ble Liverpools eier John Henry linket til NFL-klubben Washington Commanders. Det kunne en kilde fortelle til den amerikanske avisen New York Post. FSGs potensielle salg av Liverpool kan være en forløper for at han ønsker å kjøpe Commanders. John ønsker å eie et NFL-lag. De vil se på dem, skriver kilden til avisen. Ifølge Liverpool Echo vil Henry være avhengig av salg til investorer eller selge hele klubben for å få dette til. Inne på liverpool.no kan du lese en fersk artikkel hvor en ekspert på fotballøkonomi mener det er fornuftig for FSG å cashe inn på klubben nå. I morgen ettermiddag venter Southampton i Premier League i det som vil bli Liverpools siste kamp før VM-pausen. Sørkystklubben går inn til oppgjøret med en ny trener i Nathan Jones, men de har også et par kjipe skader i en spesiell posisjon. Skadene som har rammet laget skal i hovedsak gjelde i én posisjon, nemlig høyrebekken. Valentino Livramento har vært ute av spill hele sesongen, og Kyle Walker-Peters er fortsatt et stykke unna et comeback. Mot Crystal Palace prøvde Southampton midtstopper Lianco på høyrebekken, og mot Newcastle forrige helg ble Juan Larios testet. Han er vanligvis best på motsatt back. På onsdag mot Sheffield Wednesday ble kantspiller Moussa Djenepo forsøkt i posisjon. Det betyr at nyansatte Nathan Jones har noe å tenke på før ilddåpen på Anfield. Liverpool Southampton ser du på Viaplay og TV3 Plus lørdag fra 16.00. Inne på liverpool.no kan du lese mer om intervjuer med Nathan Phillips, Derbys trener Paul Warne og debutanten Leighton Stewart. Jürgen Klopp skal også holde sin pressekonferanse før Southampton-kampen 14.30 fredag. Du har akkurat lyttet til Pausepraten, en podcast fra Liverpools offisielle supporterklubb som gir de viktigste nyhetene fra Liverpools siste 24 timer. Podcasten blir lagt ut på alle hverdager i tiden fremover.
Vi holder oss selvfølgelig helt oppdatert også på vår hjemmeside liverpool.no.